er på stell, da. Alt er på stell. Jeg skal trene testen din nå, så får du sånn. Du kan godt ha sjekket gearen litt. Hvem lå her? Jeg tror du skal ha råd. Hva er den til da? Hva? Mine! Tror du den? Den er ny. Jeg skal ut mot sånn. Hei, Gitta! Hvordan var det? Det er litt mer kompakt. Ja, men da er det fotter i overhøret også. Ja, litt kompakt.